Midt i Bykle vår kyrkje så fagert hos den, og lyser sin fred over gardar og grenn. Når klokka i tårnet hun roper sitt kom, da strøymer mot kyrkja både gammel og ung. Du har kanskje bare kjørt forbi, eller kanskje du døpt her. Har sittet i de trange benkene, sunget gamle salmer og kjent på den spesielle stemningen. Hvis du en av de, du en del av en lang historie. I over 400 år har bykleren møttes i dette vakre lille kirkerommet. Til høytid og fest, til sorg og trøst. Kirken har vært en ramme for viktige hendelser som dåp, konfirmasjon, bryllup og begravelser. Men det var også et viktig sosialt møtested. Nå skal vi tilbake i tid til 1600-tallet og enda lengre, for å prøve å forstå hvordan byggeskikk, levemåte og åndsliv har utviklet seg med Bykle gamle kyrkje som utgangspunkt. Historien om kirka i Bykle starter så tidlig at det finnes få skriftlige kilder. Men utsmykningen på det berømte Langeisverdet, som viser en hånd som holder et kors, vitner om at kristendommen var kommet til Setesdal allerede på 1000-tallet. Det ble bygget stavkirker i grendene ned gjennom dalen, også i Bykle. Det aller første vi kjenner til som er nedskrevet om en kirke i Bykle, eller Ecclesia de Byglum, dateres tilbake til 1327, da en utsending fra Stavanger reiste til dalen for å kreve inn skatt for paven. Denne her skatten som da er omtalt, ble skrevet ut i 1284. Og det var bare det at byklerne var så trege til å betale at denne her utsendingen fra paven kom mange tiår senere. Som mangeårig leder av Setesdalsmuseet er Leonard Jansen kanskje en av de som kjenner Bykles historie aller best. Han blir en av veiviserne våre på denne reisen i historien. Han må bøye seg litt, for disse gamle husene er litt lave i dynnet. Vi har tatt turen til Huldreheimen i Bykle for å lære litt om gammel byggeskikk og levekår. Årestuene i Norge er like gamle som lafteteknikken, og går tilbake til førkristen tid. Denne årestua ble bygget rundt år 1500. Det som kjennetegner ei årestue er at den mangler pipe, men har ildsted midt på gulvet og avtrekk i taket. Så kom ljus inn og røyk ut. På denne tiden, før Kristiansand ble grunnlagt, gikk de viktigste ferdselsårene fra Øvre Setesdal over fjellet, østover til Telemark og vestover til Rogaland. Ikke så mye nedover dalen. Man kan nok litt tenke seg at Bykle var en bygd som var isoleret på forskjellige slags måter, men det har en viktig vare, og det var jern, og den transporten gikk nok vestover. Og da hadde vi en logikk i at det hører til Stavanger bispedømme fra det ble etablert på 1100-tallet. Hovden-området, som vi også kaller fjellgardene, var svært rikt på jernmalm.
I vikingetiden og middelalderen ble jern fra Hovden solgt til hele landet. Denne industrien ga folk et levebrød som førte til at befolkningen økte. Men rundt 1350 endret alt seg i Norge. Da hele landet ble rammet av den store pesten, svartedauden. Vi vet ingenting om hva slags befolkning det var i Bykle etter svartedauden. Men i tida fremover så kan man nok tenke seg at det kanskje var en 15-20 bønder i hele Bykle. Og veldig mange av gårdene var lagt ned, og noen av dem ble ikke tatt opp før på 1600-tallet. For eksempel Hovden vet vi at lå øde til ut på 1600-tallet. Så her ser dere med som hovedkonstruksjon med de stavene her. Anders Dalsegg fagansvarlig for bygningsvern ved Setesdalsmuseet. Hvordan Bykle stavkirke så ut, vet han ikke. Men han kan si noe om hvordan konstruksjonen har vært. En stavkirke den har jo staver, som ordet sier. Altså konstruksjoner der tømmeret står opp og ned. Mens Bykle kirke er jo i Lafta kirke, der tømmeret er liggende tømmer. Det er jo hovedforskjellen i konstruksjonen. Etter svartedauden var store ressurser tilgjengelig for de som hadde overlevd. Det var ikke behov for å bygge nytt eller bryte opp ny jord. Utover på 1500 så vet vi at mange av de gamle gårdene begynte å få fast bosetting igjen. Og folketallet økte. Og det var behov for mai. Det begynte å dele gårdene. Og tilgang på mat gjorde sikkert også at flere unger levde opp og sånn noe. Ute i Europa på 1500-tallet var mange land preget av store religiøse og politiske omveltninger knyttet til reformasjonen. Dette ble en folkebevegelse. I Norge var situasjonen annerledes. Her ble reformasjonen innført med tvang av den dansk-norske kongen Kristian 3. Reformasjonen var jo ikke minst et krav om mer skatte for bøndene, og de får protestere da på alle måter. Og presten fikk skole. Det er jo historie om at presten ble kabba i Byklestigen, da puffa han ut forbi der. Vi har nok ikke skriftlig holdepunkt for det. Men vi har et brev fra han som var prest rundt 1550, som sier at prestgjeldet hadde vært prestløst i flere år, 3 år, fordi at det var så slemme og stygge med prestene sikkert. Og det kan jeg nok godt skjønne, at det var mye motvilje og motstand mot den tvangen som nå ble påført. For setesdølene har jo vært vant med å styre seg selv, og de ville ikke, de protesterte. Jeg skal opp i dommen stå, inn med fryd i himmelen stige. Altså tro, det er ikke noe du bare skifter som ei skjorte. Altså, det er noe som sitter grunnfestet, og det går nok generasjoner før alt er endret. Hvite kleder, palmegrene, engler drikk av livets flod. Dette nyter jeg alene, for min Jesu navn og blod. Det hadde vært spennende å ha en stavkirke i Bykle i dag. Men en skriftlig kilde fra tidlig på 1600-tallet forteller at stavkirka allerede den gang lå forfallen og øde. I 1619, drøye 80 år etter reformasjonen i Norge, søkte biskopen om løyve til å bygge ny kirke. Så her ser vi hva slags verktøy de har brukt når de bygde kirka. Her ser vi spor etter
ut i øksen. Jeg kan se hvor brei øksa har vært. Så kan jeg se forma på eggen. Og indikasjon på hvor stor øksa har vært. Rundt 1620 ble den nye Lafta kirka i Bykle satt opp, bygd av runde, velformede tømmerstokker. 1500- og 1600-tallet var en god periode for byggevirksomhet i Setesdal. Skogen sto tett og stor etter mange år med lite hogst som følge av svartedauden. En god del av det som ble bygd i denne perioden står fremdeles i dag. Mye takket være kvaliteten på materialene. Hvis du ser på denne der, da, så ser du at den er bronar fra midten og utover stykket. Og den veien der, den er da naturlig impregnert med cellene fylt med harpikkstoff, kyru. Vi kaller denne naturlige impregneringen for utmalming. Kunnskapen om egenskapene til malma furu er eldgammel, og vi ser også at byklerne, på tross av enkle kår, var opptatt av estetikken i det de omga seg med. Det er tydelig at noen syns at det var stas å ha et loft med mektige stokker, tømmerstokker, med flotte utskårne portaler og beidskjeer rundt inngangsdøren. At det har vakre ting inne. Men på den tid så var det jo ikke hus med ovn. All røyken var inne i et rom, så det gjorde at dekorasjon med malte ting, farga ting, var vanskelig å holde fint. Så da satt og skar med kniven og med annet utstyr, og hadde faktisk ganske høytidsamt rundt seg i visse anledninger. Hentet fram pynteting, utskårne ølboller for eksempel. I kirka var det på den tiden ingen oppvarming og heller ingen røyk. Derfor var det andre muligheter for utsmykning her. Med reformasjonen så kom det jo egentlig en slags forbomor til å dekorere, og mye av pynten som tradisjonelt har vært i de gamle kirkene ble fjernet. Og vi ser jo for eksempel over her, så er det en konje som forteller oss at det har vært litt maling i denne kirken likevel, og bort på veggen der, så ser du at der er noe maling som nok ikke er den samme som den flotte rosemålingen som vi har rundt her. For den vet vi kom i 1826. De andre vet vi ikke når kom, men det har nok målet litt da og litt da. Og kanskje det var såpass langt ifra biskopen at de våga å pynte litt i kirka si. Den første nedskrevne lista over inventar i kirka er datert i 1674, og lista er ikke lang. En kalk og disk av sølv forgylte innvendig, en gammel messehakel, en messeserk, en ljosestake av messing med 2 piper og en liten klokke. Det uvanlige med denne lille klokka i Bykle kirke er at klokkeren står inne i midtgangen i selve kirkerommet når det ringes. Klokka var en gave fra lagmann Lauritz Andersen Ondal i Kristiansand. På denne tiden var det å gi gaver til kirker nesten en mote blant velstående mennesker. Så her er jo en blanding av nytt og gammelt på forskjellige måter. Her er ikke sakristi, her er bare altertavler. Den er nok inspireret fra en eller annen fin kirke, der disse tingene kanskje ble laget av litt edlere materiale enn denne. Den er av tre, og så er hun relativt fint utskåret og målet. Men vi ser jo at det er en nokså naivistisk måling. Den samme målingen finner vi igjen på preikestolen, som dette er 1600-talls arbeid. Så kanskje dette var noe som ble satt inn kanskje ikke med det samme. Kirka ble fikset opp på rundt 1620, men litt etter hvert. Når de skriftlige kildene er få,
er mye av kunnskapen om kirka basert på generell kunnskap om byggeteknikk og historie. Dette gjelder også taket i Bykle kirke. Hvis du går attende på 1600-tallet, så hadde de i hvert fall ikke bølgeblikk. Og dette her er såpass bratt at det neppe vært torvtak på. Så da er det nok tretak som er mest nærliggende å tenke på. Det har vært naturlige tekkinger på her. En eller annen form for tretak, om det har vært spon, liksom på stavkirka, eller om det har vært bord. Det vet oss ikke, men det kan ha vært både deler av. Det er jo nok så mange år, så det har sikkert vært tekt flere ganger i løpet av den tida. Historien bak de 3 vinduene i sørveggen vet vi også lite om. Men skriftlige kilder tyder på at det fra starten av bare var åpninger med lemmer på. Vinduer med glass i er ikke kjent i dalen før mot slutten av 1600-tallet. Men vi vet jo at impulser fra verden utenfor tidlig preget både byggeskikk og andre deler av livet til setestølene. Handel med tømmer den begynte jo alt på 1500-tallet, og på 1600-tallet så er det noen plasser det står at skogen er aldeles uthuggen. Det betyr at setesdølene fløta tømmer ned elva til Kristiansand og fulgte etter på våren for å kreve seg betaling. Og når de først hadde fått seg betaling i byen, så bruker de nok litt på seg selv på en eller annen skjenkestue, og da kunne det være fint å ta med noe pynt til kona. Og da silketøy for eksempel, som var importert fra utlandet, kunne du få da. Og vi har jo også for eksempel hollandsknapper på bunaden, og mange andre ting som helt klart er inspireret av importvarer som de fikk når de var i byen. Vi ser at drakter i mange tilfeller har vært i stadig utvikling. Så den buksa som setestølen er kjent for i dag, den er bare 160-70 år gammel. Og stakkene er kanskje 230-40 år gamle. Det var mannfolkene som var motbevisste, ikke kvinnfolkene på den tiden. Vi kom til 1700-tallet, og i Bykle øker folketallet jevnt og trutt. Det skjedde jo noe på 1700-tallet, og det var innføring av poteter. Og byklarene var veldig tidlige til å ta imot den gåva de var for poteter. Den tåler frost, mens kornet ble ødelagt. Så du fikk poteter og maten, og du fikk koppevaksiner, og folketallet begynte å øke. Og i en periode da fra andre halvdelen av 1700-tallet og utover på 1800-tallet så ble det en del husmannsplass også i Bykle. Men det er klart, begrenset ressurser gir også begrenset mulighet til å dele og gi plass til mange. Så det var nok en god del folk som etter hvert fant at de måtte søke lykke andre steder i verden. Og noen dro til Telemark, og noen på Vestlandet, og fra 1840-året helt til Amerika. På 1700-tallet begynner også de skriftlige kildene om Bykle kirke og livet i Setesdal å bli flere og rikere på detaljer. I 1777 kom boka «Beskrivelse over Setesdalen», skrevet av sogneprest Reidar Gjellebøll. Gjellebøll bodde på prestegården i Valle, og det var Valle kirke som var hovedkirke. Men 3 ganger i året reiste presten til Bykle for å ha messehelg. Dette ble en oppsamlingshelg for alle kirkelige handlinger, og alle måtte komme. På messehelgene så kom presten kanskje alt på fredag og begynte å ha messe, og ha messe lørdag og søndag. Og ja, så folk fikk litt igjen for turen sin. Og så skulle det være bryllup, og så skulle det være barnedåp, eller gi bekreftelse av heimedøping, og jordpåkasting. Så til dette her så hører det med
festlighet til, og ungdommen samles og danser, og kanskje var det litt alkohol, og det ble litt vel levet av og til. I disse festlighetene så kunne nok også byklerne få litt sånn aggresjon utover det som var nødvendig, og det ble skikkelig slåsskamp, og da skjedde det ting. Det ble folk som ble drept. Mye manner, så har vi en historie fra på slutten av 1700-tallet, da en person forsvinner i Sarpsfossen under et bryllup. Men på tross av det han kaller utukt og drukkenskap, beskriver Gjellebøll setesdølen som ærlige, godhjertede, sparsommelige og konservative. Og særlig kvinnene var flittige og dugelige, forteller han. Likevel forfaller kirka i denne perioden. Ved inngangen til 1800-tallet sto det dårlig til, og omfattende oppgraderinger var nødvendige. Så omfattende at det kan ses på som starten på kirka sånn som vi ser den i dag. Både utvendig kledning, gulv og tak ble skiftet ut. I 1806 sto kirka ferdig, og 20 år senere kom den innvendige rosmalingen som vi kjenner i dag. Det har en telemarkingeniør som heter Aslak Vasshus til å stande for dette her. Og så har han med seg da lokale hjelpeskuter med Johanna Knut Håvaldsen Byklund til å måle. Og det har jo vært ganske så storslagent og veldig uvanlig. Kyrkja i Bykle jo omtrent av størrelse og fasong, sånn som vi har beskrivelse av de andre kyrkjene i dalen før disse som står i dag ble bygde. Men den rosmålingen gir jo dette her helt unikt. Om kirka var vakker, så var det likevel sårbart å leve av kjølberging i et klima så hardt som i Bykle. Tigging var jo forbudt med lov, men det var sagt at byklerne, når det var dårlige år i Bykle, ha en slags uskrevet lov om at de kunne gange ned gjennom dalen og be seg. Be om litt hjelp, be om litt korn for å klare seg gjennom vinteren. Og at det ikke ble nødvendigvis sett ned på, for det at det var forbigående. Og dette kunne være folk som arbeidsomme folk. Altså, fraus kornet før deg, så hadde du ikke noe alternativ. Og hadde du ikke en vare å selge, så hadde du ikke mulighet til å kjøpe. Og da var tigging til ginne ganske så store ungeflokker den eneste løsningen. 1800-tallet blir starten på de største omveltningene i det religiøse liv i Setesdal siden reformasjonen. Vekkelsespredikanter kommer til dalen, og nye bevegelser, organisasjoner og kirkesamfunn etableres. Tro går fra å være kollektiv til å mer og mer bli et personlig valg. Noen hendelser fikk store konsekvenser, også langt utenfor kirkerommet. For det store ombruddet, som de sier, den store forandringen, den kom i 1823. Da var det et skeid, det var altså hesteveddeløp, og i den forbindelse så skjedde det mye forferdelig. Og da var det flere som tok avstand ifra den gamle brutale, får vi si, bygdekulturen. Og det var flere som ble omvendt til Gud, og dette kalles Setesdalene for ombruddet, altså. Og så kom det da videre noe senere opp til Bykle også. På Flatebygd i Evje treffer vi kirkehistoriker Erik Kjebekk. Han har også lang erfaring som predikant, og har reist mye opp gjennom dalen. Han forteller at Hans Nilsen Hauge i 1803 kom til Bygland og fikk mange tilhengere i Nedre Setesdal. Hauge kom aldri lenger opp i Setesdalen enn til Bygland. Men
etterfølgerne hans, de drog oppover. Så på 1830-40-tallet så var haugianismen kommet lenger oppover mot Valle og så videre. Og på 40-tallet så finner du det tydelige spor i Bykle til dømes. Hans Nilsen Hauge og hans etterfølgere har hatt stor betydning for utviklingen av det moderne Norge. Han utfordrer prester, embetsmenn og makteliten. Dette var den første av en rekke vekkelser som preget Setesdal og Bykle utover på 1900-tallet. En av de mest omstridte ble kalt Tobiasen-vekkelsen, og var oppkalt etter en svært markant forkynner. Ja, det er Severin Tobiassen fra Hobbeslandsheia i Birkenes. Og han var antatt som forkynner, tror jeg, i 1919. Og så sendte de han oppover Setesdal, og det brøt ut vekking, men det var vekking under strid. Og det ble motsetningsforhold mellom de gamle haugianerne og Tobiasen Ria, som de sa, altså. Han kom i et sterkt motsetningsforhold til prestene oppover. Og ikke bare prestene, men kirkefolket også. Så det ble motsetningsforhold mellom kirkefolket og mer de lågkirkelige. Langt inn på vidde hai kalde veier og vind. Der gikk den. Men det var også andre vekkelser som nådde Bykle og som var mindre konfliktpreget. Særlig i Nordbygdi sto lekmannsbevegelsen sterkt. De tre holskarene, haugene, der oppe og Mure, og det der jeg kommer fra. En av de som har vokst opp i etterdønningene av vekkelsene i Nordbygdi, er Olav M. Holen. Han har gode minner fra barndommen i Nordbygdi. Det var veldig fredelig og godt samfunn. Det var ikke... Ja, folk var skikkelige og snille med hverandre stort sett. Og det var også preget av kristne verdier på godt og vondt. God med goffa på Holen. Det var de som tok imot disse pinsepredikanter. Hvis det kom predikanter, så var det rundt i Storgod. Og sompredikanter, de reiste enda til inn i Borten, altså de garene der innst i Borsvatn, og ha møte. Og da kom de som bodde i Austerdelen av Nordbygd, de kunne komme på møte og om kvelden midt på Vesteren. Og det kunne fram og tilbake, så var det en tur på bortimot 3 mil. Var det skjeisese, så var det greit. Da gikk det temmelig fort, men som regel var det ikke det, og da gikk folk på skje. I 1947 ble det bygd et bedehus i Nordbygdi, og raskt ble dette bygdas hjerte og samlingssted. Eneste underholdningen vi har, det var hvis det var møte, og særlig hvis det var misjonærer som kunne fortelle om de stakkars hegningene. Det var veldig spennende. Snart det køyrer heimlandsklokka. Fela, eller hardingfela som de brukte her oppe, den ble vel ikke sett så positivt på en del kristne sammenhenger, for at noen forbandt det vel med fyll og fest og dans og bråk og sånn. Derfor så fikk vel fela skylda for ting som hun kanskje ikke trengte å ha skylda for. Men i alle fall så var det gamle Tallak Horslemo, han reiste rundt som predikant, og han spilte fele, og han brukte fela i møter og sånn på bedehuset, og det gjorde egentlig at fela ble kristna. I alle fall så ble ikke fela et syndig instrument, så men den ble ikke brukt i kirka, men det var på samlinger i bedehuset. Da Rønnaug Torvik kom til Bykle i 1981 som nyutdannet lærer,
fant hun seg fort til rette i kirka. Men det var en del ting som var annerledes her enn det hun var vant med. Når vi kommer inn i kirka nå, så det kvinnfolksida på der, på venstre, og så har vi karasida der. Som du ser, så det ganske trangt her i stanga, liksom knea framme i. Og her smalt det å komme inn, og hvis en ser for seg at de gikk med stakker og skulle komme inn her, så måtte du virkelig jobbe for å komme deg inn og få plassert det på de smale benkene. Fra gammelt da så var det kirkesangeren da, som var en kar som hadde god stødig stemme, som ledet an sangen. De satt i klokkerstolen, som var på venstre side framme, og reiste seg opp, annonserte salmenummeret og sette i gang med sangen. Og det bar preg av, ja, det var mer kruller, de sang ganske sent. Det var fortalt meg at fra gammelt da, så sang de veldig sent, men når Bjørgulf Holen, da, som han hette, kom og begynte som kirkesanger, så sette han opp farta litt, og det likte ikke alle like godt, for det skulle synges sent. Og fordelen med det var kanskje at de fikk mange fine kruller, og de fikk tid til å tenke over teksten. Og alle sang på den måten der, og det synes nå jeg var veldig fint da. Å komme seg opp og ned Setesdal var lenge preget av dårlige ferdselsveier. Særlig var partiet ved Byskill, også kalt Byklestigen, en krevende hindring for å komme seg helt opp til Bykle. Men på 1800-tallet var situasjonen i ferd med å endre seg, da det kom vei og nye framkomstmidler. I 1844 så har da postveien beveget seg opp til Valle. Da syntes valdelene at de var langt nok. Det var ikke behov for forlenging av den veien, noe byklerne var aldeles uenige i. Og smått om sen så kom veien til Bykle i 1879, og det var stor stemning og stor feiring med celebre gjester. Og de snudde jo hele samferdsla i dalen, for før det så var det jo bare hestetransport hele veien, men i 1867 så hadde dampbåten Bjoren kommet på Byglandsfjorden. Så da å reise nedover, det ble lettere. Og i 1896 så kom jernbanen til Byglandsfjord. Så hadde jernbanen, så hadde båten, så kom det noe annet ut på den tiden også, telefonen. Så om du ringer da fra Bykle, da den kom i så cirka 1910, så kunne du faktisk nok så enkelt få opp vare helt opp til Ose. Så kunne hente det på Ose. Så kunne en byklare komme ned der på 2 dager. Dermed så var det en del av handel og vandel på en helt annen måte. Du tok i bruk de fordelene det var med å kjøpe ting. Men det er klart du måtte også produsere noe du kunne selge og få penger til å handle for. Da vi vokste opp, så vet du handlet ikke stort. Du hadde hjemme det du trong. Det var ikke penger til å kjøpe stort. Du kjøpte en sekk med sukker, en sekk med mjøl, en sekk med salt. Det var de tingene du stort sett. Og noe grønnsåpe og noe til vaske. Da Tor Mostøl vokste opp, var det mor som var bonden og tok seg av dyrene, mens far livnærte seg som snekker. Men det fantes også andre muligheter for å tjene litt penger. Det var far, han drev med rypefangst i flere vintre. Langt vei inn i Vatndalen og var helt i Breive. Og hadde oppe 400, med 2 linjer, han har oppe 400 rypsnarer. Det kom ikke på tale å ete rype. Den ble sendt til Kristiansand. Butikkene tok imot. Og så ble det sendt ned dit. Så det var liksom lastruta som reiste med det. Det gikk liksom en lastrut som tok med varer. Tor Mostøl har vokst opp med Gamlekirka som nærmeste nabo,
og kirka har preget livet til hele familien. Far var kirketjener i 37 år. Nei, så her det var kongen på besøk, og da var fader i gamle kirka og guida. Han hadde ansvaret for å låse opp. Han hadde ansvaret for temperaturen. Han måtte ringe. Og ha ansvaret for at det var oblata og altervin. Så det hadde han her nede. Så det var i grunnen de tjenester, og så var det som regel gudstjeneste en gang i måneden. Det var mor og far som gamle. Og selv om mor i huset ikke hadde offisiell tjeneste i kirka, var hennes oppgave like viktig. Når far kanskje ba med seg noen hjem etter gudstjeneste, så kom han ned, og da var suppe og alt ferdig klokka 12. Det var fast å ete suppe da. Så da kom han bare med 1 og 2. Og hun visste ikke noe om det, men nå alt nok med suppe. Reiseveien mellom Valle og Bykle hadde alltid vært strevsom for prestene. Da Leif Raustøl kom som ny prest i Valle og Bykle i 1981, gikk veien fremdeles rundt Bykild, en strekning som var utsatt for ras og steinsprang. Men allerede 1 år senere kom den nye veien med tunnelene, som gjorde turen mye tryggere. Leif Raustøl er den siste gjenlevende presten som har hatt Gamlekirka som arbeidsplass. Første gang jeg kom inn i Bykle kirke, så må jeg si at jeg hadde veldig mange sånne blandede følelser. Det var jo så fantastisk alt dette fine. Vi hadde jo rosemaling i prestegården i Valle, og så var det rosemaling her, og så var det liksom den lille lokale, og samtidig noe som grep en veldig, med veldig mye ting jeg kunne se på. Samtidig som du vet at her har folk gått i glede og sorg i så mange år. Det var en stor opplevelse. I de fleste kirker har presten et værelse bak alteret som kalles sakristiet. Her kan presten forberede seg og ikle seg prestekjole. Da Leif Raustøl kom til Bykle, ble han overrasket da han oppdaget at sakristiet manglet. Og jeg husker en av de første begravelsene da jeg kom. Tenkte jeg var ute i god tid. Jeg kom en halvtime før. Da var kirka full, og jeg måtte da altså gå inn med min koffert forbi alle de sørgene som satt der, og frem og begynne å skifte der. Det var de visst vant til, men for meg så føltes det litt pussig. Samtidig, det å ikke ha noe sakristi, det gjør at du er med i menigheten. Du er rett inn i menigheten med en gang. Og du kan liksom ikke skjule noe. Så jeg synes det etter hvert var veldig greit. Både Leif Raustøl og Rønnaug Torvik var sentrale i arbeidet med å skaffe pipeorgel til kirka. Gode kirkesangere var blitt vanskelig å få tak i, og menigheten hadde behov for tonefølge til salmesangen. Men ikke alle midlertidige løsninger var like gode. Det elektriske orgelet som ble sett inn på slutten av 70-tallet, det sto da her. Og så skrudde de opp ei rød nattlampe der. Der ser du skrumerka etter det. Jeg havnet i soknerådet ganske fort, og jeg og Ingrid Løyning som jeg var der, fant ut at vi kunne ikke ha det sånn. Så når vi var så heldige at musa åtsynte elektrisk orgelet, så fort vi kom og tenkte vi får tak i et trøorgel i stand. Og det gjorde vi det. Vi syntes den klangen var litt bedre inne i den gamle kirka. Men et trøorgel var ikke godt nok som permanent løsning. Orgelkomiteen engasjerte orgelbygger Berg fra Sverige.
Men vi enda opp med et enkelt orgel med 5 stemmer og en manual bare, der alle pipene var trepiper, så det ga liksom fint klang inn i kirka her. Og det ble tilpasset litt, så Kirsti Jansen malet det og laget til noen roser som skulle reflektere litt Olavsrosene som på framsida av trevet. Så vi synes at det passet godt inn. 1900-tallet var også århundre for store endringer i de politiske strukturene i øvre del av Setesdal. I 1902 ble Bykle egen kommune, utskilt fra Valle. Det var en stolt kommune, men veldig fattig. Kraftindustrien endret på det. Kirkjave var med å lage historiebok om kraftutbygginger her oppe. Og det var at jeg opplevde langt tilbake, det var at det kom mannfolk med flosshatt og jakett til Bykle. Kaupte fallretti for en teiering eller et eller annet så, og reiste etter. Og da ser hva som skjedde, at det ble reguleret masse magasin her oppe, og så ble det vann sendt til Kristiansand, og så ble det laget strøm med kraftstasjonene der nede, uten at kommunene fikk noe særlig her oppe. Det som skjedde på 50-60-tallet, det var at det var vel, jeg følte vel at jeg måtte offre uten å få noe igjen. Fordi at utbyggingene her begynte rundt 1915, og inntektene kom rundt 1985, og det tross alt 3 generasjoner imellom der. Det litt vondt å tenke på at det måtte skje. Men ser du nå, så det de fleste byklere glad for det som skjedde. Selv om man vet at det går hardt utover byklenaturen. Den aller hardeste striden sto om Byskill, en utbygging som ville lagt store deler av Bykle under vann. Motstanden i kommunen var stor, og det var byklerne som til slutt gikk seirende ut av kampen. Men seieren kom ikke uten offer. Hvis jeg skal lese, man kan brille og annet del som du leser. Da jeg fikk høre dødsdommen avgjorde meg. Å lese sin fars refleksjoner om å miste jord og hjem sterk kost. Selv for en sindig kar som munnharpesmed og lokalhistoriker Folke Nesland. Bygningene på familiegården hans, Viki, har ikke blitt neddemt, men det meste av jorda forsvant, og gården ble umulig å drive da Bossvann ble regulert. Jeg vet ikke det bruket som jeg fra, det dørker pappa opp 42 mål med hakk og spade. Her liksom den greie plassen nå, sitte og se. Da ser du veldig mye av verden. Ikke hele, men du ser mye av verden. Mamma hadde en inngjerdet hage. Jeg var så glad i blomster. Historiene som Folke Nesland forteller, vitner om en dyp kjærlighet til Nordbygdi og oppveksten der. Likevel var det nødvendig for han og mange i de store etterkrigskullene å flytte ut for å skaffe seg levebrød. Allerede på begynnelsen av 1900-tallet begynte fraflytningen fra de innerste gårdene. Da utbyggingen av Bossvann ble vedtatt, var det 12 bruk som måtte offres og fraflyttes. Hele Holen, det var flere bruk, Haugå, som rett under vattnet, og så er det da der oppe i Holen, der Ola Mikkelsen er ifra, og så er det da Myre som var helt ned på flaten. Alt det der helt vekke. Det er klart at det inngrepet som ble gjort på 70-tallet, det er såpass stort at det vil være helt utenkelig nå for tiden. Det vil alle våre akseptere. Selv om noen betalte en høy pris for velstanden kraftutbyggingen førte med seg,
var dette likevel begynnelsen på en helt ny epoke i Bykles historie. Du kom tilbake til en helt annen bygd, både befolkningsmessig, mye folk, kommunikasjonsmessig, folk bodde bedre. Du har fått toalett, vann inn i huset, og det var det ikke på 60-tallet da jeg reiste ut. Så det var en del praktiske endringer der, som du la merke til. Utover på 90-tallet begynte også diskusjonen å gå om kirka. Gjennom mine år som prest her, så ble det stadig diskutert. Skal vi ha en ny kirke? Noen av de typiske byklere som hadde bodd her, var litt oppe i åren, de ville ta vare på kirka, selvfølgelig. Ja, de ville ta vare på det, men de syntes det var godt nok. Men det var flere og flere som oppdaget at sånn som vi tenkte om gudstjeneste, med kor, med virksomhet, så kom det var nok så begrenset hva vi kunne gjøre her. Denne flotte dagen 1. januar, år 2000 etter Kristus, så legger jeg ned denne grunnstenen til Bykle nye kirke, i Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn. Fire år etter grunnsteinsnedleggelsen ble den nye kirka innviet. Det ble starten på en ny tid med nye muligheter for menigheten. Men gamlekirka spiller fremdeles en viktig rolle i historien om liv, kultur og tradisjoner i Bykle. Jeg var vel den første, tror jeg, som ikke ble døpt i denne kirka, men jeg har jo vært her mye etterpå. Jeg har opptredd i den, og jeg har vært guide i den i et år, der jeg var guide gjennom hele sommeren, og så har jeg hatt mange sånne små konserter her. Det er jo veldig viktig at vi liksom tar vare på kirka. Det er jo ikke så mange plasser som er rosemalt sånn som her, og det er veldig gammelt og veldig mye historie til det. Og sånn som når jeg har synget, så har de sagt at jeg har gjort noe med hele den følelsen, fordi du får en helt annen følelse når du er her inne, og så får den gamle folkemusikken da, i tillegg til de omgivelsene du er i. Hun er jo fin, synes jeg, men ikke funksjonell. Det er jo på ingen måte. Så, men at hun blir godt passet på, det blir hun. Jeg er glad i gamlekirka og er stolt av den, og er glad i den nye. Ja. Den nye kirka er sånn som de andre kirkene rundt forbi. Den gamle Bykle kirke, så som den er tatt vare på, og så som det også er muligheter til å lage spesielle rammer rundt høgtiden i Bykle, så tror jeg den vil være en viktig del av folks kristenliv i mange, mange år frem igjennom. Fader vår i himmelhaven, heilag vorde oss ditt navn. Lat ditt rike komme fritt. Skje din vilje være i vei. Gjev oss brød, forlat vår synd. Led oss i freistelsen. Frels oss fra alt vondt med fynd.